Okay, god dag alle sammen, og hjertelig velkommen til middagen. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta med spill Mario Kart 8 på Nintendo Switch. Og det her blir kjempe å bli superspennende. Første gang jeg har spilt Mario Kart, det var Mario Kart Double Dash på GameCube. Og her snakker vi 10 år siden altså. Men nok snakk om det, vi i alle fall, vi hopper inn i gamet. Så vi skal nemlig ta og velge hvilken karakter som vi vil her. Her har vi en stor liste med nesten alle karakterene fra universet, fra Mario-universet. Jeg vil selvfølgelig være Mario, siden den personen er selvfølgelig digge. Vi kan ta og velge hvilken kart vi ønsker å ha, og jeg ønsker å ha den der som er ganske rå til oss av. Det minner meg litt om en sånn Jaguar egentlig. Og så har vi fete deck, vi har også en superglider, og da skal vi selvfølgelig ha Mario vimpelen. Åh, så fett! Ok, så da kan vi ta og velge hvilken stadium vi ønsker å kjøre og race i. De har jo revampet veldig mange av mapsene som var med på Double Dash, husker jeg, så jeg vet om veldig mange her også. Jeg tenker i alle fall at vi kjører på med Flower Cup i noen av dem her. Hvis dere liker det, så legg igjen en tommel opp til henne og legg igjen en kommentar i kommentarfeltet om dere ønsker mer. Det setter jeg i alle fall utrolig stor pris på. Jeg gleder meg veldig masse nå til å spille Mario Kart, som selvfølgelig som Mario. Jeg gleder meg. Og her vet du, her har vi mappet. Det som er så fascinerende, vet du, det som er så kult, er at Nintendo Switch, den er jo ikke større. Den er nesten like stor som iPhone min, liksom. Den er ikke så veldig mye større. Og jeg kobler den opp i en dock som du får med når du kjøper Switchen. Og så kan du koble den opp på PC-en. Og her har du jo, du har jo knallbra kvalitet på det. Jeg vet ikke hvor mye maksimalt den er, men i alle fall, du har så bra kvalitet der altså. Men da kjører vi på. Herlig. Mitt mål var å komme først. Oi sånn, det var ikke meningen jeg skulle slide sånn som her, vet du. Woohoo! Se her, vet du. Og nå ryker jeg. Nå ferdig, vet du. Det her, vet du, nydelig. Og så er kassen her på spilleren. Vi er på denne plass. Jeg tar bare å kjøre på. Herlig, pass dere. Nå kommer Mario forbi. Mario kommer forbi. Og passe på blomsteren der også. Woo! Pasta Peach, Pasta Peach. Nydelig. Og så en backflip. Nei, ikke en backflip. Nesten en backflip i alle fall. Å nei, der er Peachen. Vet du, Peach? Nå får du passe deg, altså. Fy for alt, nå får du passe deg. For nå rykker jeg inn, altså. Nå rykker jeg inn. Woo! Der, vet du. Og jeg rykker selvfølgelig inn på første plass. Og så slider vi. Vi slider her, vet du. Kjempebra. Hvor mye fart får vi? Å, vi har noe på glasset. Ikke bra. Vi kommer oss fort inn igjen. Men jeg holder den der fantastiske førsteplassen suverent nå. Se der da, der kjenner jeg en black sprut. Nå må sprut blacket innom meg. Da blir det vanskelig for meg å se. Ikke kult altså. Men jeg kaster en granat bakover. Håper jeg tar noen. Nå rykker jeg dem inn. Åh, herregud, nydelig. Nei, det var ikke meg. Det var kanskje en bananskall. Ja, ja, ja. Det er i alle fall. Det går helt fint. Det går helt fint. Jeg ser at de rykker inn på meg, altså. Sakte, men sikkert så kommer de etter meg. De er rett bak meg her nå. Jeg har ikke roa til noe feil. Og det siste løpet. Hvis jeg gjør noe feil nå, så kan jeg at jeg havner langt bak, som for eksempel hvis jeg går på bananskallet der. Men hvis jeg klarer alt det her kjempebra, så går det meg bra også. Å, herregud! Å, så fett, altså, du ser jo alt sammen opp ned, og det er så tøft, altså, det er så kult. Jeg digger spillet her, så ufattelig masse. Det er så kult, altså. En av penger, og en bombe, den skal jeg hive ut rett før jeg kommer her nå. Skal jeg ha det sånn, så gir jeg den bak her nå. Å, patten er for deg, Fredrik, pass deg der. Og da kommer vi, vet du. Vi kommer inn på en førsteplass. Woohoo! Herlig! Så kult altså, så tøft. Men selv om vi har kommet på førsteplass på den første matchen, så har vi ikke vunnet. Ikke enda, vi har fortsatt 3 baner igjen som er superspennende, som er veldig avgjørende for å se hvem som kommer inn. Vi får jo selvfølgelig masse poeng, og vi får masse poeng hvis vi kan komme på førsteplass. Og jeg starter jo selvfølgelig på førsteplass her, og så er liksom den største innspurten for å si det sånn. Men da kjører vi, fikk en liten boost her nå, og Bowser fikk den største boosten og rykke på en førsteplass. Oi, der skal jeg. Jeg skal opp dit, og jeg skal ta en backflip. Woo! Eller en 360, det fungerer også. Og han kommer inn dit, ja. Ok, ja, men da korter jeg svingen. Veldig dramatisk, og så rykker jeg selv inn på førsteplass. Det tegnet sikkert ikke på, men han kommer der, vet du, han kommer selvfølgelig der. Det var veldig den lengste løypa, med litt av en boost. Hey, nydelig, woo! Ok, men da er vi fortsatt på en andre plass. Han er rett foran meg nå, det er ikke langt, altså. Og så her kan vi komme på, her kan vi dra på veggen nå, vet du. Woohoo! Jeg vet, jeg blir jo så gira når jeg spiller han her i gira også, da blir jeg selv så gira også. Det er ikke måte på. Og der er jeg tilbake i matchen igjen, kjempe nice. Fy flate, se der, folkens, se der da. Som jeg dominerer nå. Det er, vet du, nydelig hvert han påkjørt, eller han kjørte rett inn i trikken. Så da, vet du, da fikk jeg litt forsprang. Han er fortsatt rett oppe i rumpa på meg, altså. For å si det mildt. Han er det, altså. Jeg må gjøre etter han smart her nå, altså, for å få han vekk. Se der, ja, der kom det lyn. Og hvem var den luringen som plasserte et lyn, da? Hvem var den luringen? Men vi gir oss absolutt ikke en sånn at, altså, så fort etterfra kanskje nå får noe, ok, for en bombe. Og der kommer Blackfruiten igjen, og så får jeg Blackfruiten igjen.
Ikke kult, ikke kult, noe vanskelig for meg å skje. Nå er det supervanskelig for meg å skje, altså. Der vet du, jeg forsvinner. Pass meg! Nei! Nå rykker jeg meg inn, jeg bare skynder meg. Kom igjen nå, opp i 100, rett til 50, sier jeg bare. Så kjører vi på, booster så skikkelig. Nei. Ikke kom en snart til deg, og så kommer lynen igjen selvfølgelig. Oi. Og der vet du, selvfølgelig. Nå, vet du, jeg blir skikkelig utsatt for alle bomber, og det er ikke måte på. Og der, selvfølgelig, kommer Bowser rett før meg, og han rykker på førsteplassen, han tar den for meg. Og så selvfølgelig går jeg rett i vannet og kommer tilbake, vet du. Nå, Fredrik, nå, det er siste løpet. Det er siste løpet, og jeg har ikke roa til å gjøre sånn der, det klarer jeg ikke. Sjetteplass! Rykker jeg på en sjetteplass? Jeg har vært på førsteplass så utrolig lenge. Nei! Er du seriøs? Nå, vet du, nå må jeg bare gi en støte, og bare gi en alt jeg har. Hvor mye kjenner jeg til å hjelpe, det tror jeg, vet ikke jeg, men jeg håper det hjelper alle for litt randet. Blacksputten tok ikke så mye skade der, og det selvfølgelig kommer lynet. Fy flotte, det er ikke regning, og så putter det masse lyn. Og så kommer trikken. Vet du. Rykker på andreplass, får jeg en god boost her nå, får en lilla flamme her nå, så går det veldig fort. Ok, det gjør jeg akkurat ikke. Men kom igjen nå. Kom igjen nå. Jeg ser forslåsen, jeg ser den, rykker inn tredje. Pass deg, andre. Og så førsteplass, kom igjen nå. Yes! Akkurat, for seriøst, hengende håret, så klarer vi å komme inn på førsteplass. Og vi ligger faktisk ganske godt an. Vi ligger på 6 poeng over andreplassen. Det er supert. Uff, det er fortsatt 2 matcher igjen. Det er ikke avgjørende på hvem som vinner nå. Utrolig spennende. Jeg gleder meg derfor utrolig masse til å spille den mappen her nå. For her tror jeg selvfølgelig er en av mine favorittmål, så jeg digger den mappen her. Det her er så morsomt mapp. For det går liksom, det går zigzag, det går rundt, det går opp, og det går ned, og det går under vann, og det går overalt. Og det er et veldig vanskelig mapp, for det er brå svinger, og det er masse utfordring. Og jeg er kjempeglad i utfordringer, spesielt når jeg skjønner til spill. Så fort og fremst til at jeg ikke blir sula, selvfølgelig. På kvaliteten, så seriøst, jeg må bare skryte over kvaliteten altså. Ikke fordi at jeg har fått tilsett noe sånn her, men fordi kvaliteten er faktisk så ufattelig bra at jeg må bare komme dårlig. Fra at en liten skjerm til en stor skjerm med så bra kvalitet på, det er magisk. Og så vet du, nå kommer vi under vann. Og så har vi selvfølgelig, får vi en liten mushroom som vi skal ta og bruke der nå, så tar vi innspurten. Nei, og så blir jeg utsatt selvfølgelig, og så selvfølgelig så kommer de. Her er dere fisker nå, de her har spilt nå. Den tror jeg faktisk var på dobbelt der, så det første Mario Kart-spillet jeg har spilt. Og så vet du, rett opp av vannet igjen. Og så flyr vi, kom igjen, rett opp dit. Ja da, herlig. Det er så bra. Kaste den her rett foran meg, så håper jeg at jeg treffer noen. Og så passer oss frem der, og så passer oss spøkelsene, for de har tatt over styringen på dem. På statuen der som hogger rett i bakken. Og så er Blacksputten er jo selvfølgelig hele tiden, men det går superbra. Jeg tar og stikker inn der, snakkes folkens. Den som lurer vi jo. Og det går ikke så sakte å komme seg den der. Oi. Men vi får tak i en double number dos. Og så hva får vi her? Her får vi den grønne. Klart traffen. Ikke akkurat, men en bombe. Den fer rett tilbake, vet du. Men vi fikk en liten boost her. Kjempebra, det digger jeg. Nå ser det ut som vi kommer på førsteplass nå. Der er Peach. Pass deg. Ja, nydelig. Nå, vet du. Herlig. Nå rykker jeg inn på førsteplassen, og her skal jeg være. Nora vil, vet du, høre hjem. Nei, og så blir jeg utsatt igjen, vet du, for dere angrepene der. De er så heldige som får det der, altså. Jeg får det ikke, men det er, vet du, nydelig. Det var veldig glad for at jeg ikke hadde førsteplassen nå, faktisk. Men nå så kommer en røn igjen, og så tar han meg. Ok, det gikk faktisk ikke sånn som jeg hoppet på. Det siste løpet. Det er nå, folkens, det er avgjørende. Men nå, vi får se hvem som vinner og hvem som ikke vinner her nå. Men jeg slider, får litt power, og så vet du, der kom boosten. Nydelig. Herlig, altså. Da tar vi 2 mystery box. Hva får vi der? Vi får en penge, og vi får en bananskal. Kaster den rett bak oss. Forhåpentligvis noen som kjører inn igjen og kutter i svinger i trannet. Jeg ser da at Peach og Bowser er rett bak meg, så nå lønner det seg å ha hodet kaldt, altså. Og ikke tenke så mye. Herregud, spennende. Fortsatt er penge. Jeg er veldig redd for at det kommer til å komme med en bombe, eller et eller annet noe, en rød ting eller sånn der. Det er jeg veldig redd for, men det ser ikke ut som, og der går jeg sikkert, trygt og sikkert inn, sakte men sikkert mener jeg, inn på en førsteplass. Kjøres
trygt og sikkert inn på førsteplass. Sakte kjører jeg sakte, men sikkert inn på førsteplass. Der har vi en, og vi leder. Vi leder nesten, vi leder med 11 poeng. Nydelig. Og da går vi over og hopper rett til siste matchen. Og jeg tror faktisk det kan være avgjørende. Hvis vi kommer på en 8. plass nå, så tror jeg vi sliter. Men du tror ikke det. Shy Guy Falls. Selvfølgelig. Og den her står jo veldig kul ut da. Men vi kjører i hvert fall på. Vi får en helt grei start. Vi er på 2. plass. Og rett der. Den her var litt ekkel. Men vi har en rød, vet du. Vi har en rød skaller nå. Den skal vi ta og skyte på når vi kommer på 2. plass. Eller vi kan ta og gjøre det nå, faktisk. Det kan vi gjøre, så vi får litt Bowser. Ha det bra. Vi snakkes. Rett. Så kult. Jeg digger det. Det var nice. Det likte jeg. Det var en fin løsning. Litt spenning her også. Så dere den, eller? Nå skal jeg bare skyte i villen sky her. Men jeg rykker inn på 5. plass. Det er ikke bra. Den mappen her var jo faktisk ganske vanskelig, og dette ble jo litt utfordrende for meg i lengden nå. Nå rykker... Ok, det her er ikke så kult, altså. Og nå har jeg flammebolla. Jeg har flammebolla. Nice! Treffer den, eller? Det treffet du. Kjempebra. Rett på gresset igjen. Jeg er flink til å treffe gresset. Det skal vi ikke la. Og så 3 nye grønne. Ay caramba! Og hvis du ikke så det der, det var faktisk utrolig kult, men siden jeg hadde sånne grønne skjell på meg. Jeg husker ikke helt hva det heter. Men siden jeg hadde dem, så når det kom en røren, så tok de grønne i stedet for å ta meg. Så jeg ble litt delaya. Sånn, vi bare kjører på. Vi er på en 3. plass. Tar en backflip, og så hopper vi rett inn her. Og vi må få prøve å kutte den der litt. Sånn, vet du. Ja da, se her, vet du. Nå, vet du. Nå går det bra. Herlig. Damn, boy. Ok, pass på med oss. Nydelig. Vi tok igjen. Kjempebra. Nei, det er så bananskallen. Det er siste matchen. Det er siste løpet. Nå må jeg virkelig gi den søte her, altså. Nå må jeg virkelig bare skjerpe meg her nå. Og så må jeg komme meg på en 40. plass. Jeg er på 8. plass. Jeg er på siste plass, folkens. Skjønner dere, eller? Kødde dere? Dette er så spennende. Fy flate, jeg er fortsatt på 9. plass. Jeg er på siste plass, folkens. Dette kan gå hardt utover planen, ass. Fy flate. Men, kom igjen nå. Må inn. Jeg må i hvert fall få komme på en topp 3. plass. Pass dere sammen. Jeg skal inn på 1. plass. Kom igjen nå. Pass dere 3. plass. Evig samt unna. 2. plass. 1. plass. Nå er 1. plassen. Ok, vi bare, ikke bry oss om å gå på toppen her nå. Kom igjen nå. På 2. plassen, og Peach er der. Hva har du fått tak i? Som jeg ikke har? Der er bananskall. Nei. Ikke bra. Nei. Ikke kult. 3. plass. Nei. Vi kom på 4. plass. Og hvem vinner da? Det er på hengende håret. Selv, jeg vant de 300 matchene, og jeg kom på 4. plass nå, men fortsatt så kom jeg på 1. plass, sammenlengbar. Jeg var så redd for at jeg kom til å tape der. Jeg var seriøst sikker på at jeg kom til å komme på 2. plass, eller ikke. Herregud, nå fikk jeg bare hjertet i halsen. Jeg hadde så veldig lyst til å vinne det her, for jeg har jo sånn skikkelig konkurransestilt også, vet du. Det er ikke en måte jeg er på. Dette var jo helt fantastisk. Det må jeg virkelig si. Helt fra hjerterota, liksom, til dere, så må jeg si at dette var imponerende. Dette var morsomt. Stortrives med å spille Mario Kart. Skjønner veldig godt på hvorfor jeg digger spillet, altså. Og der, vet du, se her, vet du, MKTV Mario Kart Television. Så kommer selvfølgelig Mario inn på en soleklar og fantastisk 1. plass. Det er nydelig. Og der, vet du, se der, der ble jeg utsatt. Fy flate. Hvor ble du utsatt? På 1. plass på alle andre matcher. Nå så han på 4. plass på den siste. Det var ikke så veldig bra. Men vi vant etter 3., og vi kom på 1. plass, og det er det som har noe å si. Sammenlagbart så kom vi på 1., og det er superkult. Men da vil jeg si tusen hjertelig takk for at du så på videoen. Hvis du digger den, så gjerne legg en tommel opp. Så gjerne legg en kommentar i kommentarfeltet, og så gjerne abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før av. Så får du ta og følge meg på Facebook, Instagram og Snapchat. Du finner linka i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin dag videre. Så snakkes vi i morgen, eller i overmorgen, med en ny video. Ok, snakkes da, kompis. Ha det bra.